om vår avdeling, altså mjølkekvalitet og service. Så vi har kalt dette her det hvite gullet. Det er jo rett og slett det vi har som hovedfokus. Det er det som vi leverer tå mjølk. Dagens agenda. Da kjører vi litt på om vår avdeling og vårt ansvarsområde da i mjølkeveien, som vi kaller det. Vi skal se litt på dette her med mjølkemålere. Tilbudet vi har rundt det og litt bruken. Noe som heter funksjonstest. Og opp mot mjølkemaskinkontroll, som er litt i samme gata. Så skal vi gå gjennom en del rundt gardstanken. Så vil vi si litt om inneklima og ventilasjon. Og til slutt litt om det som har med produksjonsoppfølging å gjøre. For å starte litt med vår avdeling, så er jo, vi har jo sagt, vi kallet ansvarsområdet ligger da ifra spenespiss til tankbil. Inni dette feltet her så har vi utrolig mange funksjoner i vår avdeling. Vi er jo da ute på alt som har rundt kvaliteten og kvalitetsutfordringene ute på det enkelte fjøs. Sånn at den mjølka vi får ut og skal lagre er av en god kvalitet. Vi har ansvar for alt som har med prøvetransport og prøver å gjøre. Det vil da si speneprøver og kukontrollprøver. Vi har jo også to laboratorier da som analyserer dette her. Vi har også ansvaret for å tilby ventilasjon og er god på ventilasjon både i fjøset og mjølkerom, som har vært aktuelt fremover, at vi kanskje bør få litt bedre ventilasjon i mjølkerommet vår, eller tankrommet. Vi har en stor aktivitet på alle tanker. Som kjent så eier jo Tine alle mjølketankene. Og dermed så har vi oppfølging på alt som har med mjølketanker å gjøre. Deriblandt klargjøring og bytter til tanker. Vi har også et senter, eller vi har egentlig to senter, som går på medlemstelefonene våre. Hvis dere da ringer medlemstelefon og trykker 3 eller 4, så når dere tak i på innvalg 3, så når dere tak i det som heter gårdstank. Altså det er vår tekniske avdeling med hjelp og støtte. Den har jo åpent hver dag og på kveldstid. Og så har vi en avdeling som heter mjølkekvalitet med innvalg 4. Der kvaliteten er i fokus og overvåkning av to mjølkekvaliteten. Vi har også en bit som heter leveringskontroll. Det er når en tankbil kommer inn til en fabrikk, så har vi overvåkinga til at den mjølkekvaliteten den tankbilen har tapper inn til fabrikken er av OK stand. Så i avdelingen vår så er det ganske stor bredde. Vi har mange grensesettinger, og vi er inne i alt som liksom har med mjølka da gjør ifra spenespissen og til tankbil skråstrekk fabrikk. Jeg skal si litt om dette her med mjølkemålere. Litt om praktisk bruk for å få representative prøver, og dette med kontroll til flyttbare mjølkemålere. Som bildet her viser, så kjenner dere kanskje at denne typen mjølkemåler. Men vi har et utall av mjølkemålere ute. Og da er vi på dette her med den representative prøven.
Skal du bruke prøvene her som styringsverktøy, så er det viktig at du er representativ. Og med representativ så mener vi at det representerer den mjølka som den kua produserer. Der vi ser den største utfordringen på, det er rett og slett at vi må prøve å få ut mjølk til hele mjølkestrømmen til kua, fra start til slutt. Her ser dere veldig mange mjølkemålertyper. De fleste bygger stort sett på enten noe elektronisk vektmåling, eller noe rør som du leser av på en skala hvor mye kilo mjølk som er. Det som er litt viktig er at vi får plukke mjølk av hele mjølkeløpet til kua, og så skal vi flytte denne mengden mjølk over et lite bager. Vi opplever at mjølka skiller seg hvis det blir stående i mellombeholdere. Selv under mjølkeprosessen så vil fløta stige opp. Så hvis vi har da 20 liter med mjølk av en ku, så har vi i løpet av mjølkeprosessen plukket av kanskje 1-2 liter med mjølk. Dette har vi brukt litt tid på. Da må de få literen blandes veldig godt før den tømmes over i eventuelt et prøvebeger. Hvis vi ikke gjør denne jobben her godt, så vil vi få høye fettprosenter på prøvene våre, og de er ikke representative for den enkelte kua. Så først at vi får tatt ut mjølk av hele mjølkestrømmen, plukket av litt mjølk av hele mjølkestrømmen til kua, og når vi har fått samlet opp den prøven, så bør vi blande den veldig godt før vi putter det på olabegeret. Det samme gjelder bruken av disse her som vi kaller trutester, eller der vi har sånne prøveuttakere, der vi setter mjølkeprøvebegeret rett oppi. Det er at den funksjonen til den prøveuttakeren er optimal. Hvis den må vri litt på rattet eller justere under uttaket av den prøven, så bør instrumentet repareres eller kalibreres. Den andre utfordringen vi har, det er dette her med ettmåls prøveuttak. I dag så vet vi at mange kjører bare ettmåls prøveuttak. Vi anbefaler jo at vi tar både av morgen og kveld. Men vi vet at det praktiseres veldig mye ettmåls prøveuttak. Ettmåls prøveuttak kan fungere hvis den da tar prøve hver måned. Da vil du få gode styringsverktøy. Grunnen til at vi sier så ofte, det er jo at du tar enten morgen eller kveld, eller i en robot, så tar du på forskjellige tider. Og da ønsker vi at det kjøres annenhver måned på morgen og annenhver måned på kveld. Det vil si at i januar så veier du på morgenen, tar prøver. Februar veier du på kvelden. I mars på morgenen. For en robot så bør prøveuttakeren settes på for eksempel i januar 7 om morgenen, februar klokka 3 om ettermiddagen og i mars klokka 8 om kvelden. Grunnen til dette her er at fettet varierer ganske mye gjennom døgnet på kua. Og her er det en besetning som slet litt med energikorrigert mjølk. Her er det regnet på rent snitt. Den røde streken er
tankleveringen den dagen det ble veid. Og så er det snitt av fettet den samme dagen som man veide. Og her er ett mors prøveuttak. Brukeren her er stort sett at den veier da kveld, januar, morgen, februar og så videre. Og da ser den at snittet på Q-kontrollen hopper opp og ned. Men i snitt så blir fettprosenten matchende med energikorrigert mjølk. Og over tid så er dette gode resultater for å drive bedriftsstyring. På kontroll og service og alt dette prøveutstyret så er det sånn, hvorfor? I Norge så er vi underlagt godkjenning fra ICAR på dette her med ku- og geitkontrollen. Og gjennom den ICAR-godkjenningen så innebærer det at vi skal ha et register på alle målerne som brukes. Og vi skal ha et system for kontroll av mjølkemålerne som brukes. Vi har da i alle serviceområdene tilrettelagt stasjoner for service, reparasjon og kontroll av disse målerne i hele landet. Så det er et tilbud som er rigget opp. Og det kan hende du allerede har fått, eller du vil få sendt et tilbud på mail eller SMS for bestilling til eventuelt sånn kontrollservice av dine målere. Hvis du trenger reparasjon, føler at du skulle hatt en service til kontroll før du får noen informasjon, så ringer du bare medlemstelefonen vår, enten innvalg 3 eller 4, og bestiller dette her. Så skal vi håndtere at instrumentet får den servicen og kontrollen det trenger. Da går vi over til dette som heter funksjonstest, også kalt VADIA. Dette her ble utviklet tidlig i Tine. En liten boks, hvis det skjer på bildet, så sitter en liten boks nede på organet her. Og konseptet rundt dette her er egentlig Tine selv som har utviklet, og er blitt i salg nå over store deler av verden. Hvorfor? Dette er en måling som gjennomføres under mjølking. Det vil si at vi måler anlegget under praktisk bruk. Så det er ikke en tørr kontroll, det er i drift. Og boksene de henger da på ditt anlegg under hele mjølkeprosessen, og vi logger data ofte under mjølkeprosessen for da å se hvordan anlegget ditt fungerer i drift. Når skal man gjøre dette her? Det kan være mistanke om feil på mjølkesystemet. Ved en ny montering kan det være lurt å ta en sånn test. Hvis du hadde lengre driftsopphold på anlegget ditt, at det har stått. Eller at det er en utfordring med jurelse eller kvalitetsproblemer ellers. Utførelsen det er da en kombinasjon og observasjoner og vakuummålinger. Det vil si at vi er med under hele mjølkeprosessen, og vi ser en del ting, og vi måler. Dette her gir et veldig godt bilde til hvordan mjølkingsarbeidet gjennomføres, og hvilken påvirkning det har på ulike vakuumnivåer i mjølkesystemer. Kan brukes på alle typer mjølkeutstyr, helt fra spann til robot. Håndmjølking, der har vi litt utfordring, men i hvert fall fra spannmaskin til robot. Hvor du får en fyldig sluttrapport med tilrådinger. Så har vi det som heter mjølkemaskinkontroll.
Det kaller vi en tørr kontroll av ditt mjølkeanlegg. Det vil si at det er en kontroll som foregår utenfor mjølketiden. Så all mjølk som produseres, det går jo gjennom mjølkeanlegget ditt. Derfor er det viktig at dette her er konstruert etter nordiske retningslinjer. Når vi driver tørrkontroll eller mjølkemaskinkontroll, så er alle målingene knyttet opp mot oppdaget kjente feil og mangler som et anlegg kan få i løpet av sin levetid. Har du ikke fast serviceavtale, så anbefaler vi at du tar en årlig kontroll der den kan kombinere dette her med en egen innsats. Det vil si at du slifter selv slitedeler, for vi har ikke noe delelager på anlegget. Det må du ordne selv, men vi kan foreta en kontroll på den jobben du selv har gjort, eller tilrå hva som bør gjøres. Sæteranlegget på hver vår. Lurt å sjekke over at det fungerer. Eller hvis anlegget har stått hjemme etter en sin eller en tørreperiode eller en sæterperiode, så kan det være greit å ta en kontroll til mjølkeanlegget før den starter opp igjen om høsten. Eller når du mistenker feil eller sliter med mjølkekvalitet. Og det kan nå være aktuelt å gjøre det i eventuelle tvistesaker. Fullstendig kontroll. Mjølkeanleggets mange komponenter utenfor mjølketid. Og etter kontrollen leverer vi en statusrapport, da med anbefalinger og tiltak som bør gjennomføres. Og hvis da anlegget ikke oppfyller krav i ISO-standarden, så markerer vi det. Da går vi over litt til dette her som har med gårdstank å gjøre. Det er jo et veldig viktig lager for det vi kaller det hvite gullet. Her vil jeg si litt om byggeplaner. Dette med økt kvote, flere tappepunkt, driftsforhold for tanken, bestilling og vedlikehold og eventuelt serviceavtaler. Hvis du går med byggeplaner, eller du tenker du skal gjøre om litt på tankrommet, du tenker du skal ha lagt om litt vei, hva som helst rundt det med tankbilen og tank, kontakt oss tidlig. Vi er veldig interessert i å komme tidlig inn i prosessen, så vi kan få til gode forhold rundt dette lagret som da er tanken. Det gjelder da henteforholdene, det gjelder omstørrelsen for fremtiden, ventilasjon, vatten og strøm. Så vi ber innstendig om, går du med tanker om å gjøre noe rundt der tanken står, eller kanskje du skal bygge, ta kontakt med oss, så vi kan bli med deg og diskutere. Jeg tror vi har veldig mye å tilføre en sånn prosess. Så er dette her med øke kvote. Og da er det spørsmål, har vi plass til tank for din produksjon? Mange mener at vi skal kunne klemme tanker inn i eksisterende rom for at vi har økt produksjon. Da er vi tilbake til å ta kontakt med oss, så vi kan diskutere dette her tidlig. Og det er om vi kan se på alternative løsninger, så vi får til gode løsninger rundt det med henteforhold og tankplassering. Og så er det mange som kjemper i siste liten at de da skal på setra og ha økt kvota, og finne ut at den tanken er jo også for liten i sommer. Så har du økt kvota inn i året, tidlig på året,
Så ta en sveip innom og tenk litt rundt sommersamdrifta Sæter, om du kanskje må få til større tank der. Så har vi dette med driftsforhold. Vi har veldig mye erfaringer nå rundt løsninger og der vi kan gi deg gode råd. Og vi ser da at ja, vi bygger, vi tenker sånn, vi skal ha inn den tanken, men så begynner det å komme ting etterpå. Varmegjenvinning. Ok, da må vi inn med to nye beredere. De må få plass i rommet. Da hadde vi ikke bygd langt nok rom. Vi er kommet opp i såpass stor produksjon at vi skulle ha en buffertank eller forkjøler. Er det plass til den i rommet? Vi har dette her med filterskifte, som er en utfordring enkelte steder i forhold til smitteveien. Der har vi sett mye gode løsninger ute i felt som vi kan videre fortelle om. Så vi har fått dette her med at det skal inn en kompressor. Den må jo ut i dette rommet her etter hvert, kanskje, hvis den ikke har en annen rom, og da begynner rommet å bli lite. Så skal vi prøve å få dette her med en smitteplan til å henge sammen. Tankene begynner å bli stor, vi krever ventilasjon. De trenger god strøm, sikker strøm, og vi kan gjøre en del med vann. Så alle disse tingene her ønsker vi at dere er tidlig på banen og er med, tar kontakt med oss og bli med og diskutere, så vi får se på de beste løsningene. Det er så dumt hvis vi setter opp et nytt bygg. Dere har fått tegninger, tegnet tanker om, og så kommer vi og sier ut at dette rommet her er for lite. Vi får faktisk ikke plass til det vi skal ha innpå der. Og vi får ikke plass til buffertank. Filterskiftet ligger litt feil, og kompressoren kan ikke stå her. Så kom tidlig til oss og si ifra at du har planer. Har en tank som ikke tilhører tiden, eller har kjøpt en tank til oss, så spør oss gjerne på avtale om service på de tankene. Vi har bredde på kjøleservicekompetanse, og kan også ta servicer på ganske mange andre kjølesystemer i produksjonene. Det gjelder også dem som driver med småskala og kanskje har kjøleutstyr der, så bare høre med oss, så kan vi lage serviceavtaler på dette her. Så har vi denne mjølketanken som står der. Den skal være i drift 365 dager i året, alle timer i døgnet. Og da er det er jo Tine som eier tanken, men i kontrakten vi har med hver enkelt, så ligger det noen punkt som må gjennomføres. Og det er at vi sjekker temperatur daglig. Står i kontrakten to ganger om dagen. Gjør dere en rutine på å følge med at den temperaturen ikke går av skaftet. Vi skal lagre mjølka 3-4 grader cirka, og hun bør kunne kjøles ned innen rimelighetens tid for å holde sin kvalitet på tanken. Sjekk vask innvendig utvendig. Vi vet det er vanskelig å ta den innvendige sjekken når en blant annet har robot. Men prøv å få til et besøk og sjekk at tanken er igjen innvendig. Det er veldig lurt å forebygge med å ta den lille kvalitetskontrollen enkelte tømminger for å se at alt fungerer. Og utvendig bør også tanken vaskes. Vi ser jo litt forskjellig hvordan disse tankene ser ut, men vi må tenke på at her lagrer vi et næringsmiddel. Og det er veldig ålreit at tanken er ren og fin, og vi belaster ikke det tekniske på tanken med skit og møkk og at den gror ned.
Den urnen som har egenhenting eller henter mjølk av seg selv gjennom tappestussen, vask da utløpet, rengjør det etter at den har hentet mjølk. Der kan det fort bli trøbbel hvis den driver og tapper ut mjølk, ikke rengjør. Så har vi en kondensator som sitter bak manøren ganger foran på tanken, altså et register, ser ut som en radiator med veldig, veldig fine riller. Det skal ikke brukes høytrykksspyler. Det skal ikke brukes kraftig stråle. Men kikk over den kondensatoren. Hvis den er veldig møkket, bruk en støvsuger på en pen måte eller skylla med vann. Men ikke forstyrr de ribbene, de er veldig, veldig tynne, og begynne å brette de rillene, så mister noe til kjølefunksjon. Men det skjer ofte at de rillene kan fort gå tett, og vi opplever dette her høst og vår, at disse kondensatorene der er helt tett av støv, av forskjellige årsaker. Så følg med den kondensatoren og rengjør den, men vær veldig, veldig forsiktig og ikke bruk høyt trykk, hard spyling eller hard kost. Rennende vann i med sånn 2-3 kilobar er helt ok å bruke på den. Og så har vi jo dette med vaskemiddel. Det er jo to kanner som regel som står på satankene. Der har vi sett at med 3 dagers henting og såpass lite vaskemiddel som går, anbefaler vi at det brukes små kanner. Og det er rett og slett for å greie å holde kontroll på at det går vaskemidler. Vi opplever til tider at det ikke har gått vaskemiddel. Og da er det, oppdager du det med en telefon ifra oss, at bakterietallet er langt over der det bør være, og så går vi tilbake og ser at det ikke er godt vaskemiddel. Så prøv å finne en metode for å se at det brukes også vaskemiddel på tanken. Som sagt så går det med veldig, veldig lite i dag, og det kan være vanskelig å se at det forbrukes vaskemiddel. Oppstår det feil på tanken, så er det viktig at du varsler oss på medlemstelefon, og som sagt, vi er betjent hver dag og på kveldstid og i helgen og høytider. Ikke noe skummelt å ringe oss, si ifra så fort du oppdager nå, så har vi muligheten til å hjelpe deg med å løse det problemet. Bestilling. Det kan dere gjøre da på medlemssiden våre. Der ligger det et skjema der du går inn og sier at du skal ha ny tank. Fyll inn så mye opplysninger som dere kjenner til i bestillingsøyeblikket. Vi kan ha opp til 3 måneders bestilling av leveringstid. Så vær tidlig ute og har ikke alle opplysninger om dere så bare går med tanker om å bygge. Bruk skjema, så tar vi kontakt ganske fort og kommer i en dialog. Fyll ut så godt du kan ut fra de kjente opplysningene akkurat da, men ikke vent med å sende det inn hvis du går med noen planer og ikke har alle opplysningene. Vi kommer til å kontakte dere når vi får inn en sånn bestilling. Vi har også en del overskuddstanker. Det er jo stadig noen som slutter og noen som skal større tanker, så vi har en del tanker som vi kan selge. Så trenger du kalvedrøkstank, vanntank, foredlingstank, treng et lager til annen produksjon, småskala eller hva som helst. Ta og kontakt oss, så skal vi se hva vi har for noen tank og hvilket tilbud vi kan gi. Veldig mange som
ringe oss og kjøpe tanker av oss. Så er vi da inne på dette her med inneklima og ventilasjon. Det er et stort tema. Jeg tror det er mye å hente på dette her med ventilasjon. Vi har folk som gjør ventilasjonsmålinger. Vi bruker røk for å vise hvordan lufta går i fjøset. Innstilling til anlegg. Så det er rett og slett maksimering av utbytte i produksjon. Færre syke dyr, bedre tilvekst og mindre stress. Vi vil også bedre inneklima for bonden og de ansatte. Og det er forebygging for bygning og utstyr med råte, fukt, lukt og korroderende gasser. Veldig ålreit å tenke tankerom i dette her. Mange kunne vi ha tenkt oss litt bedre ventilasjon på tankerommet, så bruk oss gjerne til å se på det med ventilasjon i tankerom. Den optimale testperioden er jo da når forholdene er mest utfordrende. Når fjøset er tomt og midt på sommeren er det kanskje ikke så lurt. Det er hvis det er veldig varmt og du har utfordringer. Men prøv å bestille denne tjenesten når det er som mest utfordrende, for det er da vi virkelig trenger dette her med ventilasjon. Og det vi da gjør er beregning til ventilasjonsbehovet. Vi sjekker kapasiteten, trekk og luftlekkasjer. Vi kommer med råd og type og plassering av vifter og ventiler. Og vi går gjennom innstillingene til vifter og ventiler til ulike årstider. Ser også at en del har ventilasjonsanlegg den faktisk ikke greier å styre godt nok, som her kan være rett og slett en opplæring i hvordan du bruker ventilasjonsforholdene. Så har vi det ansvaret at vi også skal ta for oss litt dette her med produksjonsforholdene. Vi jobber hver dag, hele året, for å sikre best mulig dyrevelferd og produksjonsforhold sammen med døkk. Det er veldig viktig at vi utad virker renhårig. Det er mye oppslag som går på dette med produksjonsforhold, som er negativ for næringen, og vi ønsker at vi kan hjelpe døkk til å komme inn i god dialog rundt gode produksjonsforhold. Det er ikke nytt dette her. Trond Reierstad sa på årsmøtet i 2018 Tine skal ta større ansvar for å sikre god dyrevelferd i melkeproduksjon. Og Marit Haue nå, utgangspunktet er det beste. Det er veldig bra, men dyrehelse i verdenstoppen, som er målbevisst arbeid. Men vi må alltid ha et mål om å bli bedre. Og det handler om den kontrakten mellom forbrukere og kunder. Og det er rett og slett at vi blir sett i korta på alle mulige måter. Gjennom sosiale medier, gjennom presse, så er det viktig at vi har gode produksjonsforhold for våre produkter. Produksjonsforhold det gjelder også forhold der det produseres mjølk, som ikke har direkte påvirkning til dyrevelferden. Hygiene og orden på tappeplass, i tankrommet, at vi har smittesluse på plass, at det er rent i mjølkeavdelingen, at mjølkeutstyr og robot. Alle ting som kan påvirke vårt omdømme. Et dårlig bilde ut på en nettside eller i presse
Det kan skade Tines omdømme og dere som eiere av Tine. Og hvorfor vi har dette fokuset? Det er for at vi vet at kundene våre ønsker å være trygge på at dyra som produserer maten har det bra. Vi vil at dyra skal trives, ha frihet til å utøve naturlig atferd og ikke bli utsatt for noe frykt eller stress. Vi vet at relasjonen mellom bonde og dyr er det viktigste komponenten når vi snakker om god dyrevelferd. Det er stort sett mennesker og dyr dette her handler om. Og dyrevelferd er et tema som stadig får mer oppmerksomhet hos bonden og forbrukeren. Og det handler om tillit. Rett og slett tillit til at dyra er godt stelt, og dyra har det bra, og tillit til våre produkter i butikken. Vi ser vi er et veldig, kall det sårbart, åpent samfunn med at alle er pressekontakter med sine mobiler og telefoner. Og det kan fort rive ned den tilliten vi har bygget. Vi er veldig, veldig bra. Men som Marit sier, vi kan alltid bli bedre. Akkurat rundt produksjonsforhold så har vi jo hatt ansvar for å følge opp. Har du spørsmål, ønsker kontakt med oss? Så nå nå til det vi har presentert i dag, så ringer dere oss. Vi treffes på medlemstelefon 5737 1500, da teknisk på 3, innvalg 3, og mjølkekvalitet på innvalg 4. Så vi er tilgjengelig mye deler til døgnet.